Mitt navn Filippa, og helt siden jeg var ganske liten har jeg elsket å lage mat. Nå har jeg funnet min oldemors gamle kokebok med masse rare retter jeg aldri før har smakt. Står det? Blodpudding, ja. Ja. Hvorfor? Altså, hvorfor? Med pappa som assistent skal jeg nå prøve å gjenskape noen av rettene fra oldemors kokebok. Hva er kløpmelk? Nei, det lukter jo giftig av den veien her nå. Mm, det var sykt godt. Har du trua? Nei. Nei, ja. Ja, perfekt. Som en pizza. Det er gøy det der. Dette er veldig gøy. Det ser ut som noe farmor har laget. Nei. Å, fy. Jeg skal... Åh, pappa. Vær så god. Nå holder det.